hurtigere enn Jeff Lovecchio. Da Morten Ven. Før legger den ut. Og så det 2-1, og det Dag Morten Ven. Det han og Jeff Lovecchio som skaper dette sammen for Lillehammer. Det de to poengkongene til gjestene mine. Altså, det var Lovecchio. Det var så fint inn. Så bryter Dag Morten Ven seg løs fra oppasser
Larsen Mose og sørger for at det står 2-2 I kamper, og det like langt, Kasper, når vi på plass på lørdag I Stavanger til en ny hockeyfest. Se Dag Morten Ven har krefter igjen. Mats Mose, Larsen Mose holder på, henger på, skyter en gang og tar egen retur. Dag Morten Ven, 3-2 Lillehammer. Og det andre gang denne sesongen han avgjør I Sudden Death mot Stavanger, gjorde det samme I DNB Arena I september. Dag Morten Ven. Dag Morten Ven skårer 3-2, og jeg tror nok den her betyder langt mer enn den I september. Mr. Clutch.